Hvert år så det mange håpefulle komikere som prøver seg på stand-up-scenen for aller, aller første gang. Ja, det et stort steg, og det et modig steg, for man vet aldri helt hvordan publikum kommer til å reagere på de vitsene man har skrevet. Og i kveld skal vi få en slik nybegynner på scenen, så da det viktig å ta han varmt imot, for han gjør stand-up for første gang. Her Roy Narvestad! Hei, hei! Hallo! Ja. Det noen her som bor i borettslag? Ja vel, det greit det, hvis dere gjør det. Det må du få lov til. Ja, det fantastisk å stå her og se på så mange komikere. Der har vi jo Elvis-brødrene. Jeg må si, den der sangen dere har laget om den reven veldig artig, men den ikke borte Love Me Tender heller.